skjer opp med til Goldcraft topp 5 of the week. Jeg er deres host nylig, og jeg skal nå ta med gjennom den første uka av Goldcraft topp 5. Har du så delta i neste uke, som du skal sende tips til en menneske på skjermen nå, det er Goldcraft topp 5 alfakrøllgmail.com. Og en litt endring i planene. Har du så delta på denne serien, så må du sende YouTube-link i videoen eller mailsa dine. Du må også huske å skrive ned ditt ingame-navn og ditt navn, og om du har en YouTube-kanal, gjerne link til den også. Og husk også å laste opp klipsa på YouTube. Ikke ta en download-link, ellers så kan vi ikke ta dem med. Det var et par som ikke kom inn i ukena, det beklager vi veldig for, grunnen at jeg fikk åpnet filene. Men husk den til neste gang, folkens. Det er lov å sende samme klips på nytt, hvis du ikke kommer med, så kanskje du kommer neste uke. Og jeg bare informerer om at hver femte uke så kommer det til å være en spesiell uke, hvor vi kanskje tar opp topp 5 byggverk, topp 5 X-Tap, topp 5 legender og sånt, så gjør jeg. Men det er også, folkens, jeg håper dere kommer til å like denne serien her nå. Hvis vi kunne fått tak i 250 likes på denne første videoen her, første episoden her, så er det utrolig bra, så ser jeg det rett ned i game her, så peace. Og jeg skal egentlig si enjoy, enjoy, hashtag god det best, yay. Og kommer inn som nummer 5 denne uka, for jeg ser venn som et utrolig bra play her på Goldcraft, Bed Wars FFA. For nå skyter den et pill på motstanderen, får det et bra hits på motstanderen, begge to faller nedover nå. Mens han klarer å få et utrolig lucky reach hit på han der, møter han en ny motstander, hvor nå står en liten kompat, hvor de bare trader hits. Hvor han får ekstra med hits på motstanderen, klarer det å drepe han. Nå neste motstanderen hopper ned, han får et utrolig nice shot. Utrolig bra spiller. Kommer som med 4 denne uka, folkens, det er jo sokken med et tenterer, så nå kjører jeg tenterer ned på motstand, bare så for å forhåpentligvis få bedre opp, men nå kommer vi ned, klarer å lande kobber, hvor han må få bedre akkurat rett før han dør, uheldigvis. Han kommer nå på et nytt forsøk på å prøve å ta ut motstanderen, hvor han nå prøver å blokke igjen for motstanderen, så han ikke skal bli oppdaget. Han får nå komme seg opp på toppen, bygger seg oppover, tar deretter og strengter seg helt, og sånn er klar til å jumpe motstanderen. Men han fullt strengt opp nå, gjør han seg klar til å hoppe motstanderen. Uendelig øyeblikk, motstanderen går på flammer, og sokken vinner gamet. Utrolig bra spill. Og kommer det som en tredje uka, folkens, så har vi Sukke igjen med et utrolig lucky MLG jump ned, hvor han nå kommer seg gjennom en blokk reachplass, hvor han nå får bedden, løper etter Tom også, men ikke får hjelp med, og vinner gamet. Utrolig bra spilt. Og kommer liksom med 2 denne uka, faktisk, så har vi Sark med et utrolig bra spill her på Goldcraft, for han nå venter til å finne rett tidspunkt for han skal komme ned fra en utrolig høy høyde, så klarer han å komme seg ned. For han nå får litt problemer hvor motstanderen kommer mot ham med full stack armor, og et oppsett klarer han å slå ut motstanderen, for han nå tar bedden. Med litt lucky slutt der nå, så får han en motstander som ikke har fullt så mye støff, for han da dreper motstanderen og får en nice andreplass. Utrolig bra spilt, Sark. Nummer 1 denne uka, folkens, har vi ingen andre på tøy, men etter utrolig nice MG kobbe, nå miner seg gjennom utrolig mange blokker frem til bedden, motstanderen har ikke merket den helt enda, for nå får vi så vidt akkurat første bedden før neste motstander kommer på han, men han får et utrolig lucky knockback på motstanderen, det er etter sammen for 2 motstanderen nå, så ganger opp på han, det er veldig ønsket alle sammen, han får etter et utrolig nice knockback på neste motstander, får han rett utenfor, nå står vi for siste motstanderen, har blitt hittet et par ganger, utrolig bra spilt og veldig fortjent førsteplass. Og med det, folkens, så avsluttes første uke av Goldcraft topp 5. Hvis dere har likt en serien her, så husk også, eller likt en episode her, så husk også å legge igjen en like. Det betyr 2 musikken og 250 likes. Husk også å kommentere nedover hvis du mener det skal være en annen rekkefølge på klips her. Og hvis du har et klipp nedover, husk å sende til meg som kommer til deg nå. Det er Goldcraft topp 5, alfakrøllgmail.com. Jeg har vært deres host nylig, jeg håper dere har det komfortabelt med meg her. Hvis dere ønsker at det skal komme noen nye som skal hoste serien, eller vil ha gjestehost, bare send en melding til Goli eller meg på forumet, så skal vi sikkert planlegge det. Har du forslag til hva som kommer ned 5. uka, så skriv det under her også. Ses vi i en annen video, folkens. Husk også å spamme hashtag Goldcraft i kommentarfeltet. Og hvis dere går inn på Goldcraft-serveren, husk også å spamme hashtag topp 5 nylig rundt omkring overalt på Goldcraft-serveren, så har det betydet utrolig mye. Vi ses i neste video, og tusen takk for å være host i denne serien her. Peace!